Marte går ut på kjøkkenet for å hente seg et glass vann. Thomas, kameraten til Julio, kommer etter. Det er noe han vil si. Ikke kom hit. Trekk deg unna og bli borte. Du får nå første beskjed. Du må passe deg for Julio, sier Thomas. For han er farlig. Og da lurte jeg litt på hva han mente, og så avfeide jeg vel han egentlig, for jeg synes det ble for dumt å stå og si sånne ting. Han var jo kompisen hans, på en måte. Så jeg skjønte ikke helt hva greia var.